Hallo, og hjertelig velkommen til vinterens første fluebindevideo. Og i dag tenkte jeg at du skulle binde en Daddy Longleg, som jeg har fisket veldig bra med den sesongen som nå har gått. Og en av de første tørrfluerøttene i år tok jeg faktisk på en Daddy Longleg. Så da tenkte jeg skulle vise dere hvordan jeg binder en egenkomponert Daddy Longleg. Det er jo selvfølgelig mange måter å binde denne flua på da, men så, nå tenkte jeg skulle vise dere hvordan jeg foretrekker å gjøre det. Så starter jeg rett og slett med å binde inn en ganske tynn og liten chenille som jeg bruker som hale. Der ikke helt vanlig chenille, den er ikke like tjukk som den man bruker på for eksempel en volleybøger, men den er tynn og ganske stiv. Så lengden på halen kan du variere litt selv, men jeg liker å lage en litt lang hale da. Sånn, når halen er bindt på, så neste steg da er da å dubbe kroppen, og da bruker jeg en litt sånn gråbrunaktig tørrfluedubbing som matcher omtrent fargen på halen. Så da tar jeg bare dubbingen et lite stykke fremover. Til det er en sånn, ja. En tredjedel cirka på kroken. Da binder jeg inn vingene til denne langbeinen. Og da bruker jeg rett og slett tuppen på tørrfluehekle. Og i dette tilfellet så bruker jeg svart og hvitt, men her kan du jo bruke svart eller grått eller brunt eller ja, hva enn du måtte velge å ønske selv egentlig. Så binder jeg den sånn at den får en V-form. Sånn som det der. Så når det er gjort, så binder jeg inn beina. Og på disse beina her så har jeg brukt fasanhale. Og så har jeg tatt og slått et halvstikk på de fibrene. Så binder jeg inn fire stykker nå. Så blir det da to som stikker ut på hver side. Lengde også her kan du egentlig bestemme litt selv. Jeg liker at flua blir litt brei og ligger stabilt og stødig på vannet. Og sånn at det også blir en stor silhuett så fisken ser flua lett. Jeg drar som regel frem med en Daddy Longleg på høsten eller tidlig på våren. Også når det er lite klekkinger og lite som skjer på vannet, så er det fint å fiske med Daddy Longleg. Du kan stripe den litt, og du får ganske mye ut av sånn fisk, spesielt i skogsvann og sånn, så er den flua her suveren. Så er den ikke så veldig avansert å binde heller. Sånn, så da har jeg bindt inn at det er da to bein som stikker ut på hver sin side, sånn som det der. Så nå
finner jeg et hackl som jeg skal ha på framkroppen. I dette tilfellet så bruker jeg da et grått et som matcher omtrent den fargekombinasjonen jeg har brukt gjennom hele flua. Sånn. Så før jeg surrer det hacklet rundt fremover, så tar jeg bare og dubber meg frem til krokøyet. Sånn, vel fremme, så tar jeg da og begynner å surre da hackle etter. Så, når man har fått surre seg frem, så fester man hacklet. Så klipper man av. Så hvis det er noen fibre som peker forover, så bare hjelper jeg litt til med hendene, og så binder jeg dem inn, så at de peker bakover igjen. Hvis det da er noen som peker fremover, så bare klipper jeg dem. Sånn. Der, og da skal det bindes inn to bein til helt foran, før vi avslutter med knute. Sånn. Så er det egentlig bare å avslutte flua. Da binder jeg sånn at jeg får et svart og fint hode. Før jeg avslutter da med... Jeg bruker kulepennknuta, men her kan du også bruke VIP finish. For eksempel, hvis du heller foretrekker det. Ta den 5-6 ganger til jeg føler meg trygg på at den sitter. Og så bruker jeg en nål bare for å få spredd disse beina litt fra hverandre på hver sin side der de hører til.
Ta og så skrape fram hvis det er noen fibre som har blitt klemt ned, for eksempel, så bare dytter jeg dem liksom litt ut. Og vips, så har man en fin daddy long leg som man nesten kan garantere at man fanger fisk på. Det er en supereffektiv flue som jeg vil anbefale alle å ha i flueboksen sin. Men før jeg skal legge den i flueboksen, så skal jeg avslutte med litt lakk foran på hodet, bare for å gjøre knuta enda sterkere. Da vil også flua holde seg lenger. Så en liten dråpe som dekker rundt hele hodet. I tillegg så vil jo da at hodet skinner litt mer, da. Gjør at det ser enda litt finere ut i flueboksen. Selv om fisken bryr seg ikke om det, men jeg liker at det ser litt fint ut da i flueboksen. Så der har vi en enkel, men veldig effektiv daddy longleg som fisker fantastisk. Så den anbefaler jeg dere å ta med på tur.